Er du klar? Ja. Oi, oi, oi. Så var vi her igjen da. Klare til å rappe litt. Ok. Velkommen hit til Rødt Kort. Det her synes jeg er veldig stort. Gjesten har spilt på landslaget. Det har ikke jeg gjort. Hey! Var grei start? Ikke så gærent. Ok, vi fortsetter. På andre siden av bordet sitter selveste Julie Jore. Ja, vi snakker toppserien. Hun er en av de store. Hey! Ja, vi lar det bli med det, tror jeg. Ja, applaus, det er ikke verst. Sterk. Ja, ja, synes du det var bra? Ja, det var bra, hva skal man si, freestyle. Ja, det er ikke så... Det var bra flow. Ja, det liker jeg å høre. Mm. For en som har kalt seg 50 Kent i ungdommen, så er det veldig hyggelig. Lever opp etter navnet. Ja, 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 helt klart. Velkommen, Julie. Tusen takk, tusen takk. Det var hyggelig at du kunne ta turen. Ja, jeg har gledet meg selv, så... Ja. Det blir gøy. Ja, veldig bra. Vi kan snakke litt om Lyn og toppserien og deg da. Hvordan er livet som spiller i Lyn? Akkurat nå så er jeg ganske fornøyd. Vi vant jo i helgen, og det var deilig. Jeg har hatt en liten periode uten poeng og en del seier og poengtapp, så det var deilig å få satt den. Ja, det er ordentlig. Det er på hjemmebane. Absolutt, absolutt. Ja. Og dere møtte Avaldsnes? Det gjorde vi. Vi vant 2-0. Hadde stort sett veldig god kontroll hele kampen, så det var deilig å få seila den inn. Ja, det er veldig bra. Og da har dere igjen 5 kamper av sesongen, var ikke det du nevnte? Ja, noe sånt. Noe. Et eller annet sånt. Et sted rundt der. Ja. Så da ligger det an til å bli en god sesong for Lyn, tenker du? Tenker hvis vi vinner de kampene vi skal vinne nå, og kanskje er heldig med noe... Ja, kan overraske litt, som vi er kjent til å gjøre godt, så tror jeg vi skal være ganske fornøyde dersom det går som vi håper på. Ja, helt klart. Ja. Lyn hører til i toppserien. Det gjør vi absolutt. Ja, det er bra. Men for deg da, som fotballspiller, hvor begynte det hele? Nei, jeg startet jo da jeg var, ja, ikke vel i første klasse, og har spilt før det også selvfølgelig med... Faren min og broren min og sånn. Så begynte på Abelstad, der hvor jeg har vokst opp. Ja. Og så i 2018 vel, da jeg var 14, så tok jeg steget til Lyn. Og kom på Kringsjå der og begynte på 03-jentelaget da. Så jeg var steget opp, eller et år opp først. Mm. Og så var jeg vel en sesong der, før jeg ble flyttet av på rekrutlaget. Ja. Spilte en sesong der, og så ble jeg tatt opp i A-stallen da i 2020. Gøy! Ja, det var stas. Ja. Når er du skjønte selv at du var litt bedre enn de andre du spilte med? Jeg har alltid spilt veldig mye fotball, og broren min er jo 01-modell, så han er 3 år eldre enn meg. Ja. Så jeg har alltid spilt mye med de, og liksom hatt det veldig gøy med fotballen, og alltid vært i overkant interessert og gira kanskje, enn de andre jentene som i hvert fall... var i miljøet midt den gangen, så har jeg egentlig bare gått graden og funnet ut at dette er noe jeg vil drive med. Ja, det er gøy da. Har du vært med på Norway Cup før? Jeg har vært med på Norway Cup før, det er jo beste cupen man kan være med på det. Ja, det er det. Det er veldig gøy. Har du vunnet den, eller? Jeg var vel med å vinne i 7-klassen, men da spilte jeg bare semifinalen og finalen. Ja, ikke sant? Men seier er seier, er det ikke? Ja, ja, ja. Ta med seg alt man kan av pokaler. Absolutt. Jeg har jo selv en i hylla her. Oi, oi, oi. Årets spiller i Brunnlandes. Det er... Den står fint på pokalhylla her. Ja, den ser mye finere ut enn hva den egentlig tilsier, egentlig. Å være årets spiller i Brunnlandes, det var ikke noe stort høydepunkt i karrieren, egentlig. Man tar med seg når man kan. Ja, ja, alt av pokaler. Den blir pakket ned etter hver sending. Ja, den gjør det. Den er inn i kofferten sin. Så det er veldig bra. Nei, men flott. Vi skal hoppe over i første spalte, som er topp 5 spillere i verden akkurat nå. Og da er jo, vi kommer opp med en del navn, og så prøver vi å finne en topp 5-liste. Ja, sammen liksom. Ja. Ja, det høres bra ut. Ja, så hvis du har lyst til å begynne da som gjest, så kan du komme opp med et navn som du mener fortjener å være på lista. Nei, vi får vel kjøre på med vår egen Erling Braut Haaland først da. Ja, det er jo ikke noe tvil om altså, at han skal inn på lista. Nei. Han litt vanskeligere foran mål i år, men han skårer fortsatt mer enn de fleste. Ja, det er ikke noe tvil om. Nei. Så hadde vel kanskje håpet på litt mer mål, hvis man spør han selv, men han presterer jo selv om. Han gjør det. I fjor så skårte han jo over hva som var forventet,
Og i år så ligger han kanskje akkurat der som ja. Folk egentlig forventer av han da, ja. Vil jeg tro. Mm. Så det er et godt forslag. Jeg kan følge opp med en landsmann. Det blir mye nordmenn på lista. Jeg tenker ja. Ødegaard, som herjer på midtbanen nå. Vet ikke om han er kanskje den beste i verden akkurat nå, men en av de tenker jeg kanskje han er. Ja, jeg er jo midtbane selv, så det er jo en referansespiller å titte litt ekstra på. Så ja. Absolutt en klassespiller. Han spilte jo kjempebra nå i helgen også, da de møtte Haaland og Co. Ja, ja, helt klart. Han leverer stort sett i hver runde, og begynte å score en del mål faktisk i år også, så det er veldig, veldig bra. Det er gøy. Nå gjelder det å skyte, selv om ja. Som midtbane, så blir det mål da også. Ja. Det er det som er viktig. I fjor så sentret han mye, i år så har han prøvd litt, og da går det bedre. Det er bra, det er bra. Veldig bra. Har du et navn til du kunne tenkt å ha på lista? Nå må jeg tenke litt. Ja. Du kan jo ta du hvis du har noe. Ja, jeg kan godt prøve med en til. Jeg tenker jo en som alltid er i diskusjonen, det er Mbappé, som er god og har vist i mange år, så jeg vil fortsatt ha han inn på lista over de som er topp fem. Egentlig tenker jeg da ja. Ja, det er jo en, eller jeg får ikke fulgt med sånn ordentlig mye på PSG og sånn, men jeg så nei. Du spille mot Newcastle nå forrige ja. Det gikk ikke like bra forrige uke, ja, der var den god. Ja, da gikk det vel litt mer trått, men ja. Man ser jo at man må være oppspann, hvis ikke så skjærer det seg med en gang. Ja, helt klart. Vil dere ha noen forslag, eller? Ja, gjerne det. Jeg kan ta en spiller. Ja, du har en, ja. Veldig bra. Jude Bellingham da, i Real Madrid. Det var det neste jeg hadde tenkt å si, ja. Så den er jeg helt enig i. Han herjer om dagen, han også. Ja. Han har vel, hvor mange mål er det på noen kamper nå? Han har skåret i alle de siste kampene, så jeg vet ikke hvor mange det har blitt, men det er mye. Han har skåret vel to nå i helgen. Ja. Så han har jo bare pika. Ja, ja, han... jeg tror det var rett valget han å gå til Real Madrid, ja. Ser sånn ut nå, i hvert fall, med... Ja, det ser ut som han fortsetter å utvikle seg også, at han ikke stagnerer helt. Ja. Og han er jo år eldre enn meg, så... Ja, ikke sant? Det er jo gøy å se at unge spillere herjer i de største ligaene. Ja, helt klart. Han har 8 mål på 8 kamper. 8 mål på 8, ja. Det er greit snitt, det. Det er godkjent, det. Ja. Det er det helt klart. Men hadde du noe forslag da? Er Messi fortsatt på lista? Ja, jeg satt og tenkte på det. Han leverer jo fortsatt som en verdensstjerne, men ligaen han spiller i da, det er jo ikke det samme på en måte, men han er kanskje en av de beste likevel. Ja, han har vært, tror jeg nesten han har vært ute noen kamper nå, vært litt skadet. Ja. Men i mine øyne så er han alltid den beste, skal jeg være. Ja, ja, ja. Uavhengig av hvor han spiller, jeg tror han kunne herja hvor enn han hadde vært. Altså, ja, det tror jeg også. Jeg tror det. Altså, jeg tør å melde Messi på første plass. På topp 5. Ja, ja, det kan godt være. Jeg vet ikke hvor mange navn vi har kommet opp med nå, men vi er litt over 5 i hvert fall. Vi har 4. Da har vi nesten 5 da. Har vi ikke det? Bellingham, Mbappé, Messi og Haaland. Og Ødegaard. Og Ødegaard, ja. Men hva med Benzema? Han har jeg ikke sett i år, altså. Han spiller jo ned i Saudi-Arabia der. En som er skadet da, på City. Skadet og Kevin De Bruyne. Ja. Ja, han er jo der oppe han også. Når vi snakker midtbanespillere, så er det jo... Han er et godt alternativ han også, tenker jeg. Nei, det er klassespillere som vi har nevnt. Og, ja. Lewandowski. Ja. Nå ble det mye god forslag her. Ble vi... Overrøst med god forslag. Ja. Det er mye gode spillere. Sala er jo veldig, nei, veldig Sala, god. Nei, Sala skal vi ikke ha der. Hadde Jonny vært her, så hadde han sagt Onana. Jeg tenker Onana. Nei, han har litt å gå på. Han har litt å gå på. Ja. Nei, så har vi en annen Real Madrid-spiller da. Nå blir det mye Real Madrid der da. Men Modric. Ja. Gode navn. Jeg tror vi bare kan diskutere oss fra femteplass oppover, ja. Jeg tror det er nok navn der. Vi har det. Ja, er det lettere fra førsteplass, eller? Ja, kanskje. Ja, skulle vi... Ta førsteplassen først. Skulle vi... Også hvis vi skal vurdere førsteplassen, så for meg så er det Messi, Haaland,
Bellingham, ja, kanskje. Ja, det vet jeg jo. Akkurat nå så synes jeg de nummerne og prestasjonene som Bellingham har levert er liksom drøyt bra. Ja, det er det. Så jeg synes du fortjener en pallplass hvertfall. Ja. Ganske høyt opp i skiktet. Ja. Altså, jeg er ikke imot å sette Bellingham på første. Nei. Foran Messi? Ja. Altså, han leverer jo i et Real Madrid-lag som på en måte egentlig har tapt seg litt, da. Sånn totalt sett, Real Madrid-laget er jo ikke sånn som de var før. Men allikevel så er han hentet inn som en, er det ikke Galactico de kaller det? Og så ja, leverer han jo. Så for meg så kan ja, han... Da, vil dere ha, da er dere enige om han på første plass? Jeg kan backe den. Ja. Mm. Messi på andre da, eller? Ja, det kan fort bli Messi på andre. Det blir jo disse Haaland-ene. Messi, Haaland. Ja, jeg vil sette Messi over Ødegård. Det vil jeg gjort akkurat nå, tror jeg. Ja, kan han på den. Og sånn akkurat i form, jeg vet ikke, kanskje vi skulle satt Messi på andre, Haaland tredje, Ødegård fjerde. Da har vi kanskje glemt noen, da. Ja, har vel Mbappé igjen, da. Mbappé også, ja. Mbappé eller Mbappé? Jeg vet ikke. Mbappé. Julie, hva sier du? Nei, det kommer litt an på dagsform, ja. Om jeg skal imponere eller ikke, så ja. Mbappé blir veldig hvis om jeg bare er på fransk eller noe. Ja. Kylian Mbappé, sier jeg. Ja. Neida, men der er det i hvert fall fem spillere. Ja. Så slik jeg har forstått det, så er det da Bellingham første, Haaland andre. Nei, Messi andre, tror jeg vi... Haaland tredje, Ødegård fjerde, og Mbappé femte. Det høres ut som en god liste. Det er en god liste. Ha alle de fem, ja, ha alle de fem på ett lag. Ja, det hadde vært noe det. Five side. Ja. Nei, det hadde vært bra. Nei, det gikk jo knirkefritt. Det var ikke mye krangling her, altså. Nei. Her, samme bølgelengde. Ja, det er bra. Så fikk vi inn en del midtbanespillere her også, så det er jo gøy for deg. Beste da. Ja. Sånn det skal være. Ja. Men nå har vi jo tatt herrespillere da. Ja. Skulle vi tatt, siden vi har besøk av Julie, en topp 5 damespiller også? Ja. Eller blir det for vanskelig, Julie? Nei, vi kan i hvert fall nevne noen navn da, så trenger vi ikke å rangere og ja, sånn. Ja. Men ja, vi har jo mange nordmenn der også, ja, på den siden. Vi tar Julie på første, gjør vi ikke det? Jo. Det er jo, tenkte jeg sa selv. Men, ja. Så det er fra andre til femteplass vi skal snakke om her nå. Nei, klart. Ja. Jeg og Kent har bestemt at Julie er på førsteplass. Ja. Så får de bare krangle i kommentarfeltet om det er rett eller ikke. Ja. Det er vel ikke så mye å krangle om det. Nei. Men nei, jeg tenker i hvert fall Guro Reiten er liksom en spiller som leverer runde på runde. Har jo vært litt off i de siste to kampene vi hadde nå. Ja. I hvert fall den siste var jo ganske svak av egentlig hele laget, Norge. Mm, men leverer liksom stadigvæk i Chelsea og ser at hun er en spiller som, ja, som man ikke kan la vandre alene. Da blir det nok mål imot. Ja, nei, hun er veldig god. Det er nesten så vi kan ta fem norske spillere. Ja, vi kan ta norske, ja. På den lista. Ja, det går an, fordi det er mange, veldig mange gode. Har, ja, jeg tenker jo Graham Hansen som en av de. Hun har jo vært litt rundt da, med det landslaget og vært mye med hun Hege Riese. Men, det, men hun også herjer jo i både klubblag og landslag stort sett. Ja, jeg synes hun har helt rå teknikk. Ja, hun er jo helt overlegen teknisk, og når hun også får satt fart på kula, så blir det ofte veldig skummelt. Ja. Så, ja, på landslag så blir det jo... Det er jo litt annerledes med spillestil, og det er mye som skal klaffe på kort tid. Man har jo ikke så... Man har jo ikke de kontinuerlige ukene å jobbe med. Man har jo liksom, si maks 9 dager da, på å få satt et lag og få satt en spilletid. Eller spillestid om gangen. Ja. Så det er jo noe annet å prestere på landslaget og prestere i klubb, men jeg synes hun gjør det stort sett veldig fint. Ja, helt klart. Mm. Så hun også må inn på lista der, tror jeg. Mm. Så, har vi gått over på norske spillere nå? Eller ja, vi gikk for norske gikk nå. For norske. Det ble det nå. Nå drev jeg og søkte litt på internasjonale her, da. Men, ja. Sam Kerr. Ja. Lucy Bronze. Ja. Ja.
Neida, men vi fortsetter på norske. Vi har jo den som kanskje er den største, i hvert fall mest profilert, kanskje. Ada Hegerberg. Ja. Skal hun på topp fem? Ja, det er vanskelig for Julie å kanskje si noe om, da. Nei, jeg synes jo hun er god, da. Hun har jo slitt litt med skader og sånn de siste årene, men hun har jo vært verdens beste kvinnespiller og leverer bra. Ja, man fikk jo sett litt lite av hun i årets VM. Ja. Men det var jo naturlig nok fordi Norge hadde jo ikke så mye ball i Nei. Angrepsrekkene. Nei. Men hun er jo ja, hun nå er liksom klassespiller som kan levere sesong på sesong. Og kjipt selvfølgelig at hun er preget av skader ganske ofte, men ja, hun leverer når hun skal, og det er vel sånn en spiss skal gjøre. Det er litt som Haaland på landslaget. Han også sliter med å få nok baller til tida, men når de først kommer, så skårer de da. Ja, nei, det handler om å utnytte de sjansene man får. Det blir ikke flust av de hvis man spiller på Norge. Nei, det er sant. Så da har vi fire navn, er ikke det, Anders? Jo. Det, nå driver jeg og ser litt på FIFA-kortet her. Eller nå heter det FC24 da. Jeg vil ha Frida Måne min på lista. Hun er 82 rate da. Ja. Her tar vi ratingen. Graham Hansen er 90, tror jeg. Ja, og Hegerberg er 89. Reiten 88. Og er det Månum eller Manum? Månum. Månum, ja. Jeg synes hun er god. 82. Jeg husker ikke hva hun heter, men hun som har gått til Liverpool. Ja, Sofie Romanhaug. Ja. Hun brakk jo nesa og kinnbeinet, tror jeg. Eller kinnbeinet. Det er kjipt. Ja. Hun er god. Hun har skåret en del for Norge også. Ja. Hun kom jo inn etter at Ada ble skadet i VM der. Og hun skåret jo, hva var det, i to kamper, tror jeg. Ja. Så det er gøy. Det er gøy å se at andre spillere viser seg frem når de større profilene blir borte. Ja, helt klart. Så, og så gikk hun til Liverpool, og det liker jeg. Det er du fornøyd. Det er jeg fornøyd. Det er, ja. Nei, de er jo litt, ikke bare ligner de sånn å se på også, men de er jo ganske like spillertyper også. Ja. Så, nei, det er gøy. Det er gøy å få de, eller norske navn ut i de større ligaene i Europa. Det er helt klart. Er det to andre spillere her? Det er da Jensen og Engen. Ja, Engen er jo kaptein til Norge. Er det ikke det? Ja, nå spør du. Eller meldte jeg litt kjapt der nå? Hun var i hvert fall. Nei, jeg tror ikke hun har vært kaptein før. Nei, ok. Hva heter hun som... Maren Milde. Det er kaptein. Ja, det er hun som er kaptein, ja. Men Engen er hun som spiller i Barcelona, eller hva det er for noe nå, er det ikke det? Ja. Åja, hun er ikke kaptein, jeg bare trodde. Nei, jeg har ikke fått med at hun har kaptein vært. Nei, det er sikkert Maren Mjelde. Men har vi spurt favorittlaget til Julie da? Har vi fått med det? Jeg spurte føsønning, så jeg lot være å gjøre det i. Nei, vi kan gjøre det nå da. Vi har pyntet, Kent pynter jo veldig bak her, ser du. Men, Kanskje jeg skulle hatt min egen hylle. Hva skulle det vært bak hylla di da? Hvis du skulle pynta den. Det hadde vært rødt der også, men det hadde vært United da. Ja, det er fair det. Det er mange som holder med United. Det er det, absolutt. Ja. Så du får trøste deg at både broren min og faren min er like Liverpool som deg. Ja, ikke sant? Si sånn. Ja. Hva er det som gjorde at du valgte United da? Nei, jeg vil vel bryte litt med trendene da. Jeg liker det. Jeg synes det er kult, ja. Nei, så... Sånn har det blitt. Ja. Så jeg var jo på Old Trafford med faren min da jeg var 12 eller noe. Ja. Og i stedet for å følge med på kampen rett foran deg, så satt han på telefonen og så Liverpool i stedet for. Nei, det er noe galt. Så, nei, det var ganske lett å se hva som ble prioritert og ikke. Ja. Ja. Men det er to gode lag uansett, begge to. Ja, det er det. Så det er veldig bra. Men er det noen flere navn vi burde ha inn på lista der? Jeg synes det er bare viktig å få poengtert at Frida Måne må være på lista. Ja, hun må være på lista. Ja, hun synes jeg er veldig god. Ja. Så spiller hun på Arsenal og liksom, skårer en del mål også, så det er jo gøy. Litt
samme trend som Martin Ødegaard også er inne på. Ja. Så jeg, hun skårte jo i kampen mot Portugal nå. Ja. Da vi tapt 2-1, var det vel. Ja. Så, nei, en spiller som man må også holde utkikk etter. Hun er ganske ung også. Hun er vel 9-9, om jeg ikke tar helt feil. Ja. Så hun også var jo i Lyn før. Ja. Sammen, eller de var vel ikke kanskje samtidig, men Karoline Gram Hansen også var jo i Lynjente. Så gjelder det å følge de fotsporene. Det er jo det. Det er der alle de beste spillerne blir oppfostret. Ja, håper det at det fortsetter sånn. Hva hadde vært din drømmeovergang da? Eller det, kan man ikke snakke om det kanskje? Jeg synes det er veldig gøy med engelsk fotball. Ja. Så er vel et av lagene der. Mm. Så selvfølgelig hadde det vært gøy med United da, men Chelsea og City og sånn altså er jo veldig gode. Ja. Store klubber som kjemper. Nå spør jeg kanskje dumt, men har alle laga i toppserien, altså er det, har alle laga også damelag av de som er i toppserien? I Premier League? I Premier League. Litt usikker på hvordan det ligger an. Er det noen sammenheng der? Sånn som Liverpool, da, de har jo ikke spilt i den øverste divisjonen for jenter før nå, tror jeg. Ja, jeg tror de rykket opp enten, så var det i fjor, eller så var det nå. Ja. Så de har jo vært nede i championship, da, eller divisjonen under. Ja, for jeg tror det er veldig, jeg synes i hvert fall det er veldig kult at de får liksom, at damelaget heter det samme som herrelaget. At du får liksom felles supportere på en måte da. Ja. Det er jo noe av det samme som skjer nå på, i Norge også. At se jo Hamkam og Molde og Viking og sånn, så er det vel prat om at Avaldsnes kanskje skal slå seg sammen med Haugesund. Ja, ja. Så det er jo egentlig, for min del så ser jeg egentlig bare på sånn positivt. Så ja, det er jo det. Trondheimsøren ble jo Rosenborg nå. Ja. De kjemper jo om seriegull både i år og i fjor. Ja. Så jeg tenker egentlig det bare er noe man må følge med på, egentlig. Ja, ja, så, helt klart. Det er, nå fikk jeg bare et spørsmål i hodet. Hva er favorittmotstanderne i toppserien? Av lag? Det er jo veldig gøy de kampene vi spiller mot Vålerenga. Ja. Vi spilte jo... Det regner jeg med. Ja, vi spilte jo semifinalekøppen mot dem nå. Ja. Og gikk helt til ekstra mange, faktisk. Mm. Men vi er ikke akkurat favoritter mot et lag som har flere millioner bedre budsjett enn oss. Nei, nei. Og så, de er jo i Champions League og alt sånt. Men det blir alltid bra tenning og fyring i de kampene. Så det er alltid de kampene man peker seg litt ekstra ut. Helt klart. Jeg var jo på Lyn Vålerenga på Ullevål. Ja. Da var jeg i fanzone først, og så var jeg inn på stadion og prøvde å lage litt liv på tribunen etterpå. Det var tett og jevnt der, selv om det var feil resultat, eller hva jeg skal si, så var det var en tett og jevn kamp. Mm. Ja, den kampen her var jo først og fremst en fin opplevelse. Ja. Med å spille på Ullevål, og var vel i underkant av 3000 som tok turen også. Mm. Så den kampen der er vel ikke beste Vålerenga-kampen vi har hatt i år, men den semifinalen var ganske rå, faktisk. Ja. Da ble det jo... vi tappte vel 3-2 da, siste ekstra omganger. Ja. Så det var kjipt, men det er, liksom, det er veldig sterkt av oss som lag å gå så langt, og det er liksom noe vi skal være veldig fornøyd med, selv om det var ganske dårlig stemning i forrige uke. ja. Det blir jo sånn. Men det er gøy. Det går... Det hadde blitt finale da, hvis dere hadde vunnet. Ja, det hadde det, men sånn gikk det ikke. Nei. Da skal ikke jeg rippe noe mer opp i det. Nei, okay. Så, nei, men skal vi bare konkludere den lista med damespillere også da? Ja, jeg tror ikke vi rangerer den egentlig. Nei, det kan være litt åpent. Men vi har i hvert fall nevnt de vi føler hører hjemme der da. Ja. Men Julie er på topp selvfølgelig. Yes. Ja. Veldig bra. Da skal vi videre da, til et nytt punkt her. Og det er this or that. Ja. Og da er det egentlig veldig enkelt. Jeg stiller et par dilemmaer, og så skal du velge da. Det høres enkelt og greit ut. Ja, nå vet jeg ikke helt om jeg har lov å si det, Anders, men jeg har tenkt å stille Pepsi eller Cola. Er jeg innenfor i... det går bra det. Ja, for jeg tar det litt sånn på sparket. Vi begynner med det med Pepsi eller Cola. Kan ta Pepsi da. Ja, det går for Pepsi der. Mm, eller skal jeg helt ærlig, så smaker jeg ikke sånn sykt stor forskjell, men... Uten sukker. Ja, uten sukker, ja. Det er bra. Så har vi neste. Farmen eller 71 grader nord? Åh,
Det spørs veldig om det er Farmen kjendis eller ikke. Ja. Men, hva ville du, er det Farmen kjendis du ville på eller ikke? Det hadde jo vært gøy å vært med på 71 grader nord også. Ja. Så kanskje jeg utfordret meg selv enda litt mer og tatt 71 grader nord. Ja. Ja, det er, det tror jeg er en tøff utfordring. Ja, jeg tror ikke jeg skal være med deg midt i sesong i hvert fall. Nei, nei. Neste, storbyferie eller sydenferie? Åh, det beste er jo en blanding. Ja. Men må vel ta sydenferie hvis man skal slappe litt av. Ja, ja, ja. Det er jeg enig i. Ananas på pizza eller ikke? Det er ikke noe som jeg bestiller som min go-to pizza, men jeg synes ikke det er helt krise som folk skal ha til, men helst ikke. Nei. Jeg er veldig glad i ananas på pizza. Ja, så det synes jeg... Det er helt lov, det. Synes jeg bra. Ja, ja, ja. Har du noen forslag, eller, Anders? Jeg sitter og tenker litt på den quizen vi skal ha etterpå, så jeg følger ikke med på hva dere snakker om. Nei, men vi kan ta rekaften eller barbecuefest eller grillfest, da. Oi, jeg er veldig glad i reker, på ja. Sommeren i hvert fall, så hvis det er det det blir pratet om, så tar jeg heller det. Ja. Mm. Jeg skal finne noen, hvis du bare holder praten litt, så skal jeg... Det kan vi gjøre. Nei, det er mye å ta. TikTok eller Instagram? Oi. Må si Instagram, selv om TikTok er et bra tidsfordriv. Ja, det er det. Ok, jeg har en liste her. Er du klar, Julie? Jeg er klar. Ja. Messi eller Ronaldo, den har vi for så vidt fått svar på. Jeg har tatt den. Ja, det var Messi da. Messi. Hummer eller Porsche? Porsche. Porsche, ja, ja. Menn i dress eller cowboy-kostyme? Dress, ja. Dress. Cowboy kostyme. Liverpool eller Real Madrid? Oi. Skal vi ta Real Madrid da? Ja. Trykk på den der. Ja, det er feil svar. Det er vanskelig. Da. Du mente den? Den, ja. Skal vi se. Ja, hund eller katt? Oi. Jeg er veldig glad i begge deler. Men jeg må vel si overall... huden, kanskje. Selv om jeg ville hatt begge deler. Ja. Ok, siste jeg har her. iPhone eller Android? iPhone. Ja, den også. Det var mange der som jeg burde huske på. Yes. Da fikk vi tatt litt this or that. Det gjorde vi. Da var vi gjennom den. Vi skal også oppsummere Premier League-runden litt. Jeg vet ikke, har du sett mye fotball i helgen? Ja, jeg har sett en del, så en del i går i hvert fall, men hvor mye jeg husker, får vi ja. Se han. Ja, jeg har ikke vært så flink den her, så jeg har ikke sett så mye, men jeg har sett Liverpool-kampen, og jeg har sett Arsenal City. Ja. Ja. Så vi kan begynne med Arsenal City, da, som var en real toppkamp i Premier League. Mm. Fikk du sett den? Den fikk jeg sett. Ja, hva jo, tenker du om resultatet? Synes vel, vi fikk jo prate litt om det i sted, ja. At det var jo ikke den morsomste kampen man har sett. Nei. Men sånn blir det jo ofte når det er to gode lag som møtes, som er gode på både forsvarer seg og angripe. Ja. Så jeg synes egentlig det var et fair resultat. Jeg er også enig med at det var litt gøy at Arsenal tok den tre poengeren. Ja. Selv om hvor fortjent det var, kan man jo selvfølgelig diskutere. Ja, ja, helt klart. Mm. Hva synes du om taklingene til Kovacic? Det der er helt sykt at han ikke ble sendt ut liksom. Ja, det er merkelig, to ganger til og med. Ja, og det første er liksom, det er rødt kort. Ja. Men det blir jo ikke dømt på. Men at da lar den gå en andre gang også, synes jeg liksom er ja. Noen gang er vi tilbake til VAR, ja. Ja. Ja, for VAR sjekket jo den første og mente at det var greit at det ikke var noe. Det synes jeg er rart. Ja, jeg skulle gjerne likt å høre den forklaringen der. Hvis det er sånn lista skal legges, så er det bare å drepe folk da. Ja, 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 det er jo ikke bra i det hele tatt. Nei. Men det var det enda godt at Ødegaard kom uskadd ut av situasjonen. Ja. Ja, for den kunne endt stygt. Ja, så det hadde jo ja, det er vel sikkert en del Arsenal-supportere og spillere som er sikre på at de kunne fått enda flere mål dersom de hadde når var det da, etter 33 eller et eller annet sånt. Ja. Det var liksom ganske tidlig. Tidlig i første omgang. Men han ble jo byttet ut i hva var det, 60 eller noe? Så hvis han hadde fullført, så tror jeg han hadde hatt et rødt kort fra programmet. Ja, helt klart. Mm.
En som det ikke gikk så bra med etter en takling, eller det var jo ikke takling engang, men Wolverhampton, nei, Sheffield United var det, som knakk ankeren rett da han, forsvarsspilleren til Sheffield, jeg husker ikke hva han heter da, men så du den eller? Nei, det fikk jeg ikke sett, men det hørtes da ikke. Bra ut. Nei, det var, altså jeg fikk sjokk. Jeg trodde det var tull når jeg så bildene først. Og han skal egentlig bare slå en ball vekk, og så når han lander da, så ligger på en måte foten der, og så er det et sånt mellomrom før leggen ligger der. Så det, uff, det er vondt å se sånne skader. Ja, det er hører vel med idretten, men det er jo det verste en spiller kan oppleve, er å bli skadet. Ja. I hvert fall hørtes ut som den der kommer til å ta litt tid, så... Ja, og så er han 35 år i tillegg, så det kan hende det var karriereslutt også, ja, for hans del. Da er han gammel da. Ja. Da, ja. Så, men det var bare kjapt inn på den. Vi kan ta en annen kamp da, som har vært, som du sikkert interesserte deg for. Manchester United-Brentford. Ja, jeg fikk sett sluttminuttene, siste 20 i hvert fall. Ja, da fikk du med deg det viktigste. Ja, det var ikke noe viktig å se på før da, i hvert fall. Nei. Men det var jo, hva skal man si... coaching i verdensklasse, er det man kaller det. Ja. Sett inn på McTominay i 86, var det vel? Mm. Og skårer to mål, ja. Det han skal gjøre. Så, nei, det var gøy. Endelig en kamp som vi klarte å bygge vår vei og sånn, ja. Stutter litt imot. Ja, og det er jo det å vinne på dårlige dager, men i tillegg da snu det sånn på tampen, vil jo gi en god følelse inn mot neste match da. Mm. Det er nesten dumt at det kommer landslagspause nå. Ja, det er det. Egentlig. Det er akkurat det. Ja. Men, så nei, det var bra. Du tar alltid med seg 3 poeng, uavhengig av hvordan det blir gjort. Ja, helt klart. Mm. Og selv om det var Brentford, så er det, det er et lag som på en måte kan lage trøbbel for alle, uansett. Det er nesten de verste lagene å møte, er de lagene der. Ja, kampene skal jo vinnes, så ja. Da er det uavhengig av hvem man møter, så skal jo 3 poeng helst stå på tabellen etterpå. Helt klart. Mm. En annen kamp som ble spilt var Liverpool-Brighton. Mm. Det var... jeg vet ikke hva jeg skal si. Det begynte dårlig, eller som det alltid gjør. Vi kom jo alltid under, og så det fryktelig bra ut. Mm. I lang tid, frem til pause og etter pause, og så ble det 2-2, og da var det stopp. Så, ja. Men sånn alt i alt, så tenker jeg, det hadde vært urettferdig egentlig om ikke Brighton hadde fått det målet også. Ja, de er gode. Jeg fikk ikke sett kampen, fordi da var det Viaplay var opptatt. Ja, ikke sant? Så da ble det å se høydepunkter etterpå. Ja. Men Liverpool har vel trykt på seg å ligge under fra start der, men pleier jo stort sett å klare å hente seg greit opp igjen, men det fikk jeg nå. Nei, de har egentlig ligget under alle kampene i år, og så gikk de ikke mot Tottenham. Mm. Da gikk de jo skikkelig gærent, og så gikk de ikke nå. Mm. Så vi får håpe det ikke er et turning point, da vi får håpe det. For vår del så var det godt at landslagspausen kom nå, så kan vi glemme det før vi hopper videre. Nei, det blir spennende å se. Ja, og så må vi jo høre med mannen bak spakene da, som har, i hvert fall om han ikke har blitt Chelsea-supporter igjen, så har han i hvert fall tatt opp interessen. Ja, nå har jeg sett 2 Chelsea-kampe på rad, og de har jo vunnet begge, så det begynner å nærme meg kanskje en Chelsea-supporter her, men jeg er ikke helt overbevist ennå. Altså. Nei. Men var kampen bra da? Ja, nå drev jeg og switchet litt selvfølgelig da. Det var jo samtidig som United-kampen, var det ikke det? Jo, og der er det et sånt målshow på Viaplay, og der gikk United-kampen. Ja. Så, men de vant vel 4-1 Chelsea, så det var gøy det. Så jeg drev og switchet litt frem og tilbake. Så ja, nå har jeg ikke sett så mye Chelsea tidligere da, så det er litt vanskelig å sammenligne om de spiller bedre nå eller om det bare er flaks at de skårer. Ja. Men Sterling var jo god. Sterling er god, og det er bra. Og så var det Tottenham, de slo Luton, og utover det så vet jeg ikke om det er noe lag å prate av interesse om. Ja. Nei, ikke fra min side i hvert fall. Der må vi bli flinkere, Anders. Vi snakker bare om de store lagene, og så glemmer vi de små litt. Men det synes jeg vi lar det bli med den gangen her. Og så skal vi hoppe over til en konkurranse. Yes. Vi skal ha en fotballquiz. Nå har jeg sittet og jobbet for harde livet her, for å prøve å finne noen spørsmål til dere. Det har ikke vært så lett, så vi har en her.
Men jeg er litt sånn usikker på om spørsmål, om svaret kommer opp med en gang. Men jeg har funnet ut en, jeg har funnet en Manchester United-quiz. Akkurat. Tenkte det kunne være gøy. Da får Julie litt fordel, kanskje. Ja, ja, ja. Og så kan du henne. Jeg vet ikke hvor mye fordel det er. Så er det, og så blir det da straff på taperen. Den som får, den som taper får et sånt rødt kort av Anders. Og da taperen, da blir det, ja, nå har vi ikke sagt det da, men jeg skal jo prøve meg på lyntrening etterpå. Ja. Hva tror du om det? Nei, det blir spennende å se det. Vær ærlig nå. Det er gøy å ha med, hva skal man kalle det, en hospitant. Ja, jeg tror det blir tøft. Selv om jeg skal være med i små deler av økta, så tror jeg kommer til å være den som er mest sliten etterpå, uansett. Ja, du skal nok få kjørt deg. Ja. Få løpt litt rundt deg selv i firkant. Ja, det ser jeg frem til, holdt jeg på å si. Jeg håper det blir masse tunneller på Kent. Det blir mye, vi skal filme det her og lage litt YouTube-content, tenker jeg. Ja. Så masse tunneller på Kent, det håper vi på. Jeg skal ta i garderoben før. Ja, ja, ja. Alle går for luka der. Ja. Ja, men det er 100 kroner. 100 kroner for alle tunnellene. Ja, da kan det bli bra. Det er faktisk en god idé. Vipser 100 kroner til de som tar tunnel på Kent. Ja. På treningen. Det er neste YouTube-video. Ja. Så det er bra. Men straffa til den som får det røde kortet er da svias enten før eller etter trening, som vi finner ut etterpå. Yes. Høres det greit ut? Det høres greit ut. Så bra. Nei, men altså, gir jeg ordet til quizmaster Solum. Ja, nå har jeg funnet en quiz her om Manchester United. Så får vi se hvordan det her går. Er det sånn ett og ett spørsmål, eller skal vi si navnene hvis vi har svaret? Liksom, eller sånn? Jeg tenker at det er jo noen, det er fire alternativer her. Så jeg tenker at dere kan si annen hver gang, altså hvem som får svare først. Ja, og så får den andre velge et annet alternativ hvis den er uenig da. Ja, da kan gjesten velge om du vil begynne eller avslutte da, og være først. Jeg kan begynne. Ja. Det første spørsmålet er da, når ble Alex Ferguson manager i United? Og du får fire alternativer. Ja. 86, 87, 88 eller 85? Jeg tror 88. Du tror 88? Kent, vil du slenge inn en... Jeg tenkte egentlig 88, ja, men... Ja, det er lov å si begge jeg to. Jeg prøver 86, jeg får bare for å ha sagt noe annet, så får jeg komme under 1-0. Ja, for hvis du sier det samme, så, og det er riktig, så er det jo Julie som får poeng uansett. Ja, jeg går for 86, ja. Ja. Men vi tar 88, skal vi se. Der tror jeg det ble feil. Vi ser hva som skjedde da. Fikk jeg vite det med en gang da? Nei, jeg tror vi får vite det til slutt. Ok. Ja, da får du bare vente i spenning. Ja, da får du vente i spenning. Jeg kan jo google det da, men jeg tror det var feil altså. Vi tar neste video, så ser vi hvordan det ender opp til slutt der. Vi kan jo ta annenhver da. Ja, så nå er Trikspappa som får svare først. Yes. Hvem har spilt flest Premier League-kampet for Manchester United av disse fire? Ryan Giggs. Ja. Jeg skulle få alternativet, sorry. Dennis Irvin, Michael Carrick, eller Carriage? Carrick, sier jeg. Carrick, ja. Roy Keane, Rio Ferdinand. Hæ, hva? Det var jo ikke Ryan Giggs. Det er kanskje fordi han er så åpenbar, så jeg vet ikke, av de fire. Ok, da tror jeg Michael Carrick. Ja, Julie? Det var Dennis Irvin, Roy Keane, Rio Ferdinand. Jeg kan ta Roy Keane da. Roy Keane. Mm. Om det er rett, det får vi vite i slutten, ja, av denne quizen. Det kommer liksom, det var feil det å virke det som, men ja, det jeg sa var feil da. Ja, men så blinker den fort på resultatet her. Det som det ender opp med, vet du, er at sikkert vi må betale for å få vite fasiten. Vi får se. Ja. Da er det Julie som skal få svare først. Hvilket land er Dwight York fra? Dette er en gammel quiz altså. Vet du det? Altså Panama, Honduras, Trinidad Tobago eller Costa Rica? Vi må ta Costa Rica. Ja, Kent, hva tenker du? Ta Trinidad og Tobago. Da prøver vi Costa Rica her, så får vi se. Det virket som det lyste grønt der. Det får vi får finne ut her. Kan han være derfra? Jeg har ikke peiling her altså. Nei. Da er det, hvem er det nå til? Det er meg først. Jo, er det ikke? Jo. Hvem skårte seiersmål i Champions? Nei, det er for dumt. Ja, ok da. Ole Gunnar Solskjær.
Ja, da kan du svare det samme, Julie. Jeg tror jeg støtter opp under det. Det er nesten så detels ikke det spørsmålet her. Da er det Julie først. Mm. Hvor mange engelske mesterskap har Manchester United vunnet? Det kan jo, hvis den quizen her er gammel, så kan det jo det, men det er lenge siden de har vunnet da. Men ja, det, alternativen er 20, 18, 19 eller 21. Ja. Jeg kan ta 20 da. Ja, Kent. Ja, jeg ville egentlig gjort det jeg også, men jeg, ja, da går jeg, si for, jeg går for 21, ja. Ja, ta en sjans. Ja. Ja, det så ut som blinka grønt på den, på 20. Da, hvem, da er det... Jeg går helt i surene. Hvem var det først? Nei, eller meg først nå da. Nå igjen? Jeg var jo nettopp. Ja. Det er meg nå. Ja. Hvilken Manchester United... Nei, hvilken spiller er Uniteds dyreste salg? David Beckham, Lukaku, Ronaldo, Di Maria. Ronaldo. Det må jo være Ronaldo. Hva tror du? Ja, det tror jeg også. Begge sier Ronaldo. Ja. Ja, det lyster grønt der, så vi satser på at det er rett. Hørtes riktig ut, ja. Ja, da er det Julie først. Ja. Hvilke lag spilte Manchester United mot i Sir Alex Fergusons siste kamp? Var det West Ham, West Bromwich, Leicester eller Norwich? Leicester. Jeg tror det var West Bromwich, men jeg aner ikke. Ja, der tror jeg Kent hadde rett, altså. Flaks. Ja, veldig lang den quizen her var da. Er det mange spørsmål? Nå er vi på 40. Skal vi holde på så lenge? Ja, vi må bare kjøre kjapt igjennom da. Når, Kent, ja. Når ble Manchester United grunnlagt? 78, 68, 88 eller 98? Altså 18. 78, tipper jeg. Julie, 88, 68 eller 98? 88 da. Ja, Kent gikk for 78. Ja. Virket som det var rett altså. Oi, da er jeg flaks. Det ser ut som det kan bli svias på Julie. Nei, vi får se fasiten til slutt her. Det er litt dårlig gjort da, svias på gjesten. Hvor mange nordmenn har fått registrert en førstelagskamp for Manchester United? Er det meg? Var det meg først nå, eller? Jeg går ut av det. Du kan ta den, du. Du må ikke gi fra deg poeng, Julie. Nei, det går fint. Det går bra. Ok, Kent. Er det 3, 6, 5 eller... Altså, det er veldig rar rekkefølge her. 3, 4, 5 eller 6? Oi, ja, da tipper jeg 6. Ja, da tar jeg 5. Oi, var det... Det kan ikke stemme. Ja, vi får se bare fasiten til slutt her. Ja. Hva var klubbens navn da den ble grunnlagt? Husker jeg ikke. Da er det Julie først. Newton Heat, Manchester FC, Carey Road United, FC United. Hva var det? Manchester, Manchester FC? Manchester FC. Ja. Ja. Kent? Newton Heat. Ok. Det tror jeg faktisk var riktig. hvor mange spørsmål er det her da? Manchester United slo Chelsea i Champions League-finalen i 2008. Hvem tok det siste straffesparket for Chelsea? Dette er jo ikke United-spørsmål, det er jo Chelsea-spørsmål. Jeg tror, hvis jeg hører svaret, et hint der kan være at han sklei i straffesparket. Var det Joe Cole, Anelka, Terry eller Ballack? Er det meg nå? Ja. Ta den tredje da, Terry. John Terry? Terry. Ja, jeg slenger meg på den, for det er riktig. Ja. Da ser vi her. Kanskje vi må google fasiten til slutt, fordi vi må betale det for å få. Oi, jeg håper vi slipper det. Nei, vi er profesjonelle her, sånn. Ja. Vi finner det frem bare underveis, og så må vi betale for å... Under 2. verdenskrig ble Manchester United tvunget vekk fra Old Trafford. Hvor spilte klubben sine hjemmekamper? Er det Kent først nå, eller? Jeg tror det. Main Road, Anfield, Wembley, Goodison Park. Jeg kan aldri tenke meg at jeg har spilt Banfield. Selv ikke under krigen. Wembley da, kanskje. Ja, Julie. Jeg støtter vel egentlig litt opp under den. Ja, Wembley. Det tror jeg var feil det også, men virket som... Ja, det bare forsvinner for meg her. Men hvor mange spørsmål er det da? Nå er vi på 80%, så det kan jo ikke være så mange igjen. Nei. Hvem hadde Manchester United spilt mot foruten
er forut for den fatale flylykken i München i 1958, hvor 23 personer omkom. Altså, hvem spilte de mot forut for den? Ok, før den kampen. Var det Moskva, Røde Stjerne, Bayern München eller Porto? Porto, kanskje? Ja, det er, jeg vet ikke. jeg hørte du sa at noe med München, så jeg bare sier Bayern München, ja. Ja. Men det er litt rart at ulykka har vært samme sted som de tok av. Jeg vet ikke, jeg går for München. Ja. Jeg tror det var feil på begge. Men vi kjører på. Nå er det på det her, ja. Hvilken, det er på 81%. 86%. Hvilke av disse versus United-stjernene har ikke ikledd seg spiller nummer 9? Det er Julie som svarer først, eller? Er det Saha? Tror jeg det. Det er meg nå, jeg tror. Saha, Lukaku, Zlatan eller Rooney? Rooney. Som ikke hatt nummer 9. Ja. Ok. Julie? Skal jeg ta Saha da? Ja, det kan ha vært Rooney som var riktig der. Ok, hvilke kallenavn fikk... Da er det Julie først. Ja. Hvilke kallenavn fikk Eric Cantona av Manchester United-fansen? Var det The King, The Flying Frenchman, The Magician eller God? Ta The King da. The King? Kent. Jeg tror det er The Flying Frenchman. Nå var det 100%, så nå fikk jeg faktisk opp at det var riktig der. Men spørsmålet er, nå kan jeg gå tilbake her. Jeg kan finne svar på det her etterpå, ja. Ja. Så kan vi bare gå videre. Skal vi si det ble uavgjort? Ja, nei, jeg skal finne svar etterpå. Så ja. Kan vi egentlig bare hoppe videre. Ja, det er ikke så mye å hoppe videre til da. Vi er jo egentlig ferdige nå. Men det var det siste, ja. Ja. Det var, ja. Nå skulle vi egentlig bare få utdelt det røde kortet. Utdelt det røde kortet, ja. Så, ja. Men det er litt vanskelig når ikke vi har fasit, så det får vi bare gi ettertid. Skal vi se om jeg kan gå tilbake her da? Så ser... Jeg tenker, Anders, på treninga etterpå, så kommer du og gir rødt kort til en av oss. Så ser vi hvem som vant. Eller tappte. Ok, det står her. Share quiz to show your result på Facebook. Del den på Facebook. Skal vi se, trykker vi på den. Nei, jeg må logge inn i Facebook nå. Ok. Her kommer i hvert fall resultater. Dere fikk 6 av 15 riktig. Ja. Men hvem svarte hva? Det husker vi jo ikke nå, vet du. Så det var, jeg tror vi bare må si uavgjort, det. Hva fin en bra quiz. Innspillet du hadde. Ja. At det blir uavgjort. Ja, at dere hadde 3 rett hver. Ja, 3 rett hver. Uavgjort. Topp stemning. Det blir ikke bedre. Ja. Men skal vi se da. Jeg har... Vi kan jo bare ta 3 spørsmål fra en annen her da. Ja, for å kåre en vinner, liksom. Da, bare for å kåre en vinner her. Okay. Hva ble resultatet i EM-finalen i 2012? Da var ikke Julie så gammel. For her har jeg fasiten med en gang. Ja, ok. 2-0, 3-0, 4-0 eller 5-0? Julie kan få svare først. Vi vet ikke hvem som spilte en gang. Vi skal ta 2-0 da. Kent? Ja, 3-0. Ja, ingen av dere hadde rett. Det var 4-0. 0-0. Her kommer neste. Da får Kent svaret først. Hvem vant Man of the Match-prisen i VM-finalen i 2014? Var det Götze, Aguero, Messi eller Schweinsteiger? Götze. Hva tror du, Julie? Jeg tror det samme. Ja, det er lov det. Det er uavgjort. Ja. Forløpig. Siste avgjørende. Siste avgjørende, da Julie først. Det er jo ikke så mye å si da, hvis dere får like mye poeng. Mot hvilke land brøt Wayne Rooney Englands målskåringsrekord? Var det Schweiz, San Marino, Litauen eller Slovenia? Ta Schweiz da. San Marino. Da har vi en vinner her, og vinneren blei Julie! Det var mot Schweiz. Ja, det er bra. Det visste du.
Det visste jeg. Ja. Bra. Så det vil si at det røde kortet, det går til triksepappa. Ja. Så det blir svies på han. Ja, ja. Og så beklager jeg for dårlig forberedelse på den fotballkvisten her. Altså. Det skal aldri skje igjen. Jeg synes vi lærer mens vi går, er det ikke det de sier? Det her blir veldig bra, det. Det er bra. Ja. Yes. Men da skal vi avslutte for i dag. Tusen takk for at du kom innom. Det var veldig hyggelig. Jo, takk for meg, takk for meg. Så ses vi på trening etterpå. Det gjør vi. Ha det bra. Skal du ha en avslutningsrapp, eller du pleier å ha... Ja, du har ikke forberedt noe? Nei, jeg har ikke forberedt noe. Tar du en på sparket ja, ja. Om dagens episode, eller? Ja. Ja, Julie skal få slippe å henge seg på. Er du klar? Ja. Der kommer musikken på. Oi. Da er vi i gang igjen da. Ja. Dette er en rap uten diss. For Anders hadde quiz. Det kunne gått litt bedre, men vi sjekka det opp sist. Vi sier ha det bra, og alle er så glad. For jeg skal på lyn treninga. Ja, det blei sånn. Nei, det er bra. Det var ikke så halvgærent det. Når jeg går ut av den velkommen til rødt kort-melodien, da begynner jeg å surre. Jeg har ikke helt kontroll.